Okidoki! Hallo! Hei! Første Pixelmon-episode på rakkestreker! Hva skjer? Hva skjer? Hva skjer? Det er skikkelig rakkete. Eller hvordan bøyer man rakker? Hvordan bøyer man rakker, Ruben? En rakker, flere rakkere, mange rakkere. Dennis er en rakker. En rakett. Og så, det rakk vi. Så kjedelig ord å bøye, egentlig. Det er bare en ekstra E. Det var en ekstra. Vi er tilbake med mer pikselert Pokémon. Pikselmon. Jeg har aldri tenkt på at det er pikselert, det du nettopp sa. Altså, Pikselmon, det var sånn... Jeg skjønner det for nå! Pokémon i Minecraft, og så bare... Nei, jeg har aldri tenkt over det, liksom. Oh my god, Freven Fjell. Ja, men det er jo... You never stop to amaze me, man! Ja, det... Nytt år, nye muligheter, liksom. Det er sant. Skal jeg bare lage 26 Great Balls? Nei, Ultra Balls. Great Balls har jeg fra før, men... Det har... Nei. Wow. Hvordan vet du det? Nei, det er derfor jeg sa nei. Nei. Fordi han vet. Stoppet deg selv. Jeg skulle levele min Eevee, jeg. Med friendship goals, skal vi se. Har du friendship goals? I hvert fall med én Pokémon. Så hva gjør du av? Få litt liv da, boys! Hva gjør du av, Sondre? Nå samler jeg inn apricons da igjen. Jeg driver og prøver å bygge huset, men så mistet jeg visjonen på det. Så det var liksom... No vision? Ja. Det var liksom... Det ble stygt det første jeg gjorde, rett og slett. Tar du en Ruben? Nei, jeg orker ikke det. Jeg tar en halv Ruben. Ok. Hva er det du... Halv Ruben, helt liv. Jeg må bare rive det øverste der. Ok, jeg tok steget og laget en dia... Hammer. Nya hammer. Kan jeg enchant den? Det var spørsmålet. Nei. Tror ikke du får noen... Eller kan det være at du får mer fart da? Efficiency? Ja. Åjo. Åjo, det gjør jeg. Det går mye fortere. Ja, det skal jeg gjøre, ass. Suck my lollipop. Se nå. Slush efficiency. Ja, ass. Jeg voter nei til å sucke lollipop. Hæ? Jeg voter nei til å sucke lollipop. Ja, det går bra. Fordi, se nå. Hallo. Det tar så lang tid å lage pokeballer! Det tar så lang tid å lage pokeballer! Se der! Å, herregud. Jeg skal låne den, for å si det sånn. Det kommer til å kaste penger, for å si det sånn. Å, men. Ja, men det er i hvert fall ikke Inge-penger da, så går det greit. IRL-penger. Ja, nettopp. Mye lettere det. Bare vipser deg, for å si. 100 kroner per bruk, per ball. Wow. Da gidder vi ikke. Neida. Kremmer, altså. Så bare sier, bare kaster ut der, hvis det skal være lett å lage pokeballer. Bare... do it like this. Okay. Du finner en hack. En life hack. Jeg er veldig fornøyd nå. Fordi jeg trenger ikke å lage... Må man slå liksom de andre diskene nå, de der apricon-diskene? Eller er det bare iron-diskene du må slå? Du må bare... Nei, du må jo slå lock også. Ja, du må det, ja. Åh, herregud. Ja, må nok det. Alt er for å få 25 ultraballs. Men da har jeg som nok for en liten periode da. Du skylder ikke du med ultraballer da? Det du fikk. Nei. Da ville jeg hatt i pomma da. Det er 5 stykker var det du sa. Det var 5. Jeg husker ikke. Jeg mener det var 5 ass. Jeg vet at jeg ikke har fått de bare. Du skal få 5 av meg. Da sier vi 15. Jeg runder opp. Men det er sant, jeg har jo... Nå når det går så fort. Jeg måtte dra tilbake ned øya der etter senere. Skjær, ass! Husker du koordinatene nå, da? Nei, men jeg tok bilder av det på mobilen. Nei, du gjorde det. Ja, selvfølgelig gjorde jeg det. Jeg har koordinatene både til deg, og til en av gym, og til et tempel. Jeg visste jeg kom til å glemme det, jeg har jo ikke sjans i havet. Du bare gir seg tempo. Wow! Nei, du sa tempel. Det var kompliment da, herregud. Nei, jeg tok screenshot, og den ligger på Dropbox. Nice, luring. Always synkt. Jeg har alltid synket. Stemmer det? Kan ikke risikere å miste noe? Skal vi se... Jeg skal bare legge frem litt ting her. Så er jeg klart å gi deg mine baller. Nå har jeg fått Hourglass-figur. Gratulerer. Altså, ikke IRL altså, men sånn... Golden Hourglass. Nå har du fått Hourglass-figur? Hva er det for noe? Golden Hourglass. Ja. Sondre, hvor er det du bor her i bygda? Her bor Sondre. Oi, se på den søte snøbanen der da. Nei! Give me your balls, man! 1, 2, 3, 4, 5. Vær så god. Det er jo...
Nå skal jeg gå og finne en paras. For en paras har en move som min kjære Smergel skal få. For de som ikke har følt med representantskanalen, da har du selvfølgelig, hallo. Smergel er en Pokémon jeg driver og trener nå. Så. Jeg maler Pokémon. Jeg maler Pokémon. Han lærer moves av andre Pokémon. Og jeg vil ha Paras in Spore, for det er den beste soveteknikken. Det er bedre enn den beste sovegreia. Og ifølge Wikipedia, som jeg sjekket før vi startet her, så kan man finne Paras i sånn skogen her, for det her er riktig. Det er, nå er vi i den skogen jeg tror vi er. Rooftop Forest, er ikke det dere? Rooft Forest, ja. Her skal det være 10% for å finne Paras. Flyr du nå, Dennis? Jeg flyr just da. Preben? Hæ? Det var det meg. Åja, jeg bare ser en Preben i lufta, sikkert det er en Pokémon her. Åja, det er på den her mektige knockdownen min. Ok, ja, for jeg bare, ok, hvilken gamemode er Preben i? Preben er jukser confirm? Det gjør jeg alltid. Wow. Det overrasker ingen. Nei, derfor jeg bare innrømmer det med en gang. Ja. Alle vet jo det. Så. Safer liksom. Hvorfor ikke? Men det var jo ingen Pokémon jeg skulle være der da. Var det slik at man kunne ta Larvitars for å få Dia? What? Ja, det var, ja, for du får jo noe når du battler ting, ikke sant? Ja. Tror du også at hvis du battler Larvitars, så får du Dia? Jeg husker ikke, jeg drev og sjekket den litt forrige gang. Det er jo, sist gang vi spilte den her var jo før jul, det er snart en måned siden. Mm. Så det er litt, mistet litt, derfor jeg skrev ned med Paras, jeg skrev ned alt jeg måtte huske før. Jeg lurte det da. Det var veldig lurt. Nei, her var det noen Weeping Bells, det er slags godt. Ikke med deg. Jeg driver og trener opp min Charmeleon til å bli en Charizard. Skal du få deg en Charizard, ja? Og det var i level... Noen som husker? Nei. 37? 36, eller noe sånt. 36? 70... Et eller annet sånt. Ok, den er i 26 nå, og da må jeg trene mer. Resten learned. En lekse lært. Nok en hokk. Ja da, Hitmonlee bare nokka ut fuglen min. Åh, hvorfor? Og her er en Ivysaur da. Er det noen som skal ha en Bulbasaur? En Bulbasaur. Bulbasaur! Åh, det frister da. Vil jeg ha den kanskje? Min lok! Sånn, nå kan jeg ikke baile. Sånn. Jeg vet ikke, jeg skal prøve å fange min smerker da. Bare for å teste skills da? Ja, jeg må gjøre det. Trial run? Ja, han har bare to skills da. Han må få sånn sovegreier også. Han har bare få... Og så er han litt for lav level enda. Ja, han blir ei der. Han må bytte på på den. Growlite level 17, nice. Men han kan fortsatt ikke stikke av, sant? Ja, han kan ikke stikke av. Det er det fordelen han har, men jeg må få han til å få Pokémon til å sove også. Du får Enderpearl av Kadabra hvis du dreper den. Eller Fainteren, eller hva det er for noe. Ja. Kadabra. Kadabra? Den er jo lite sjelden da, det er chill. Ja, det er veldig mange rundt oss i hvert fall. Ja, det er det jeg sier. Den er litt i kjellen. Ok. Jeg fanget den Ivysaur'en, ja. Jeg vet ikke om jeg skal ha den. Den er level 30, altså. Den er litt chill å trene. Oi. Okay. Jeg tok executen min på level 17. Bare blæste en Hitmonlee i level 40. Boom, boom, boom. Nå er det sånn mål deres her, egentlig. Bare prøv på. Jeg skal forhåpentligvis få... Eevee'en min opp i nok friendship level, sånn at jeg kan levele han, eller utvikle han til, var det Espeon eller Umbreon? Jeg husker ikke helt. Jeg tror det var Umbreon jeg hadde lyst på. Umbreon. Og da må jeg gjøre det på natten, og altså, jeg må først få happinessen opp til 250, tror det var. Og da den er på 150 nå, så det tar en stund. Så jeg må gå ut med den hele tiden og sånn. Og så, om natten så må han gå opp i level. Ok. Og hvis han da går opp i level, så blir han om til en Espeon. Umbreon. Men hvis han går opp i level på dagen, så blir han om til en Espeon. Skjønner. Så ok. Det må være veldig timet og tilrettelagt. Det er nesten Olsenmannen film. Hva er det Olsenmann, ass? Jeg så faktisk på det i... I Romula? Ja, ass. Ja, jeg så det ikke på TV, reklame. Jeg tenkte jeg hadde lyst til å se på det. Det var den der... Dere har jo sett alle selvfølgelig, sant? Kan hende til alle, men jeg husker bare... Hva skal jeg si, ja? Øyeblikket av det, kan man si det? Husker du den der... Ja, den. Det er... De er på Sørlandet, og så skal de ned i en sånn bunkers. Hva faen er de på Sørlandet? De skal få tak i gull som tyskerne har lagt igjen. Ja, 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 ja. Hemmelig rom i en bunkers, og så...
må de ordne noe dykkerutstyr og masse sånne greier. Ja, ja, stemmer det. Og jeg synes det er den, jeg husker den veldig godt fra, for da jeg var liten i hvert fall. For det er sånn her, de prøver å komme gjennom den veggen, sånn, til det hemmelige rommet. Ja, ja. Og så har ikke de med seg han Dynamitt-Harry. Jeg vet ikke om han, om de kjenner han da, eller hva. Men uansett. Han kommet inn, han blir skrevet inn i serien, er det så spørsmålet? Det ja, det er jeg litt usikker på, for han er jo med, men han er en annen karakter. Ja, ja, han er en sånn stum fyr som driver og flatpakker sånne biler. Sånn bilopphuggeri. Men uansett, ja, han som spiller inn i Tarry. Var det, ja. Er det samme fyr? Ja. Nei. Den, jo. Der? Jeg, 10 pokeballer på at det er samme fyren. Ja, ja, ok. Ja. Men uansett da. Jeg kan ikke huske den filmen der. Det er lenge siden. Hva er det han i midten heter? Benny? Det er Benny. Og så er det Kjell. Ja, og så er det Egon. Ja, Egon. Ja, for Benny han må skaffe dynamitt og sånn til denne veggen da. Og det går jo til helse, ikke sant? Han tror han liksom er så forbannet god og liksom får masse TNT og så bare lager en sånn lite fisehull i veggen liksom. Fiseringen min er større, men... Wow! Også, er det et par kveld på byen så har de litt større i hvert fall, for å si det sånn! Heio! Yeah. Men i hvert fall så driver de med sånn drillbår, og på grunn av det drillbåret så begynner en sånn gammel rakett å liksom bevege seg. Så til slutt da, så kommer den raketten og så sprenger hele veggen og et sånt uthus som liksom er militæret sitt da. Og han er fyren som er oberstløytnant eller noe sånt. Han er sånn skikkelig damemagnet. Det kunne vært deg, Dennis! Det kunne vært meg. Men det var ikke det. Jeg fant et par, yes. Endelig. Wee! Det jeg skulle si, men når det kommer til Olsenmannen. Ja. Han som spilte Dynamitt-Harry i Olsenmannen Junior. Shoutout, by the way. Ja. Best series ever. Aldri sett på. Så du aldri Olsenmannen Junior? Nei, sorry. Sondre Ruben? Ja, jeg synes. Meg og Ruben, vi så på det. Hva var Hva var Hallo? Hallo? Så Olsenmannen? Valborg, den dag i dag, ass. Er det dibs? Hvem er det? Ja, men, det er jo damene selv! Ja, men hvem er det i dag? Rip, nei, altså hun som spilte ikke Valborg i gamle, dessverre da. Ja, ja, men altså, hvordan 3, ser men... hun ut i dag, er det jeg mener? Ja. Nei, jeg husker ikke hva hun heter, men hun var my love. Men jeg skulle, poenget mitt, joking min, eller det var ikke joking, men det er ganske bare fun fact. Han som spilte Dynamitt-Harry, ja. Han er, han er sønn til en veldig kjent norsk komikerdame. Men han er også relativt kjent selv, for han var med i Kollektivet. Åja? Ja, han er en av de to gutta. Han er enig i... Og det har ikke jeg skjønt for nå, for det skjønte jeg etter jeg var, så på den Valborg OJ-sangen. Hallo. Han gul Valborg, you know. Men det er han som har de sangene, vet du. Alle de der morsomme sangene. Ta nå, hold kjeften på! Ja! Og da sitter de i bakgrunnen med trommene. Åja! Og det gjør han, det er Dynamitt-Harry han spufer der. For det gjør Dynamitt-Harry i samme greie, så han er Dynamitt-Harry. Dritkult. Få kjeft med det, og så gjør de alle, de var drittlinge. Ja, vet du hva? Er det han? Det er han! Han lange, tynne duden? Ja, ja, ikke han som har, ikke han som er, hva skal jeg si, han som er, begge er veldig morsomme. Ja, ja. Men det er ikke han som er veldig sånn ekstravagant, kan jeg si det? Han som er litt mer low-key, jeg vet ja, ikke hva. Ja, han laver. Han blonde, Ja, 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 selvfølgelig, ja! Ja, så han er... Han var med Olsenmann Junior, som Dynamitt-Harry. Fett! Kult. Ja, ass. Valborg, kjære til Valborg. Hva Valborg gjør i dag, ja? Valborg, if you're out there. Finn deg på Tinder. Jeg får si det sånn. Hva var rekordet seg hjemme igjen, egentlig? Minus 300, pluss 300. Ok, takk skal du ha. Jeg er ganske sikker på. Prøv å komme hjem selv. Har ikke noe mat. Du har det på eventyr uten mat. Ja, jeg... Faen altså! Kan jeg ha en klage til Oslo? Jeg er veldig glad for at jeg har bodd i Oslo i et helt år nå. Mm-hmm. For jeg begynner å... Kjære til Pokemon Go, by the way, så har jeg lært meg å gå litt rundt i byen nå. men... på Klabernerplass? Ja. Hvorfor er Bislett Kebab der også? Fordi det... Hvis jeg er lost i Oslo! Du tenker på det? Mm. Ja. Og så plutselig bare, jeg er på Bislett nå, for der er det Bislett Kebab. Faen, fuck up by, ass. Kan du forklare meg det? Du må jo få lov til å ekspandere da, hallo. Så du tror når du stikker på en burgershop der i Hamburg?
Nei, for han er helt hamburger. Ja. Men hvis jeg heter, hvis jeg bare heter Så du tror det er Lofoten hvis du spiser sånn Lofoten laks fra butikken? Nei. Plutselig var jeg i Lofoten. Men hvis det heter Svolværfisk? Nei, fordi det er by, når jeg snakker med byder, ikke sant? Oslo er en stor by, det er veldig, det er ikke for alle det er lett å finne vite hvor man er, ikke sant? Ja, men Lofoten fiskesuppe eller Bergen. Ja, men det er fiskesuppe fra Lofoten. Du kan ikke si at det er kebab fra Bislett. Det er jo ikke der de fant opp kebaben. Kebab er jo fra Midtøsten. Du gir... Hvis det har vært liksom... nå kommer jeg ikke på noen navn engang da, men... Kabul kebab da. Ja, men ok, ok. Det her er mat fra Midtøsten, ikke sant? Eller New Delhi, indisk tikka masala, ikke sant? Ok, for her kommer ikke fra Dinelle, men kommer fra India, ikke sant? Ja, halvparten av Kina-restauranten heter jo enten Shanghai, Kina eller... Ja, fordi det er jo sånn... Chop suey. Men Bislett er jo ikke fødested i norsk kebab. Men hvis du spiste på Balkan med kebab da? Ja, men det er kebab fra Balkan da! Det er Balkan er et sted. Ja! Det er ikke Norge, er altså. Der, Balkan har ufattelig stort muslimsk folkeslag, du vet det? Ja, men du tror du er der da når du er inne og spiser kebab på den butikken, for den heter Balkan? Nei! Men Balkan er et litt større område enn Bislett. Så det du sier, Dennis, er at trenger du ferie? Jeg har akkurat tatt ferie. Trenger du ferie i ferien min? Trenger du ferie i utlandet? Dra på for eksempel Balkan kebab, så er du plutselig Balkan. Har du Balkan kebab i Oslo? Ja, rett ved siden av den originale Bislett kebaben. Ja. Perfekt. Balkan bare var sånn telemark, ikke? Nei, det har en i Oslo, og så har de en i Larvik. Er ikke den lagt ned? Det vet jeg ikke. Så du hørte rykter om det. Men en gang i tiden så var det det. That one time? Balkan kebab. Et Balkan? Men uansett, jeg spiste en burger på Bislett kebab. Burger? Jeg har spist kebab to ganger i livet, jeg synes det er overhyped, ja. Sorry, ass. Ja, det er fair enough for å spise kjøttkake, liksom. Skjære til burger, ass. Nå er jeg i sulten. Neida. Learn grill for life, ass. Plain burger. Plain burger? Det er ikke plain! Det er ketchup, det er ost, og det er motherfuckings bacon. Det er så plain at du får det. Altså, det er ikke plain burger, det er bare kjøttbit. Åh, gi meg kjøtt. Altså, det er kjipere enn denne baconburgeren jeg spiser. Ja. Men denne baconburgeren er det dummeste jeg har til mitt liv. Har du prøvd det? Nei. Nei, neste gang jeg er i Bamble, så skal du prøve det. Nei, neste gang jeg er i Bamble. Du skal, jeg kjøper til deg. Neste gang jeg er i Bamble skal jeg gjøre én ting, og da spiser jeg Jotburgeren på Sjøloftet. Shoutout, hvis du noen gang er i Brevik i Porsgrunn. Til Bamble, rett utover Bamble. Nå er det en fin hens, tror jeg. Den er jævla svær. Ja, det var det huset også. dra på Sjøloftet og spør etter Jotklubb-burger. Uten noe på, for det er sånn Dennis liker. Ja, uten noe på. Du får jo, det er seriøst det beste jeg har smakt. Og irriterer meg litt at jeg ikke spiste det i jula. Men nå er det som julemat, da. Jeg skal ha en luksusburger uten en dritt på, så han smaker som alt. Du har smakt den, Breben. Fuck deg, du vet hvor god den er. Ja, han har smakt den med ting på. Ja, men det er fremdeles god. Da er den god. Ja, da er den god. Det er fremdeles god med gode ting på. Nei, Breben, du kan innrømme at det er den beste skitten du har smakt, liksom. Ja, det er luksus. Uten, med stor L. Og det er ikke... Åh, jeg har lyst på, ass. Ikke sponset Kjølofte, men jeg tar gjerne imot sponsor Kjølofte. Just kaster det ut der. Hvis jeg får gratis mat der, så skal jeg si Kjølofte en gang i hver eneste video. Resten av livet mitt. Du skal få én burger selv, det? Nei, resten av maten er uendelig sånn lifetime food supply. Ja, men lifetime food supply er bare sånn en burger i uka i 10 år. Det er lifetime. Men det kan jeg leve med, ass. Det er worth it. Jeg selger meg ut... Du bruker opp på 2 uker! Jeg selger meg ut på Millesko, ass. Jeg har ingen skam. Sko eller burger? Billig burger og sko. Billig... Ja, Ruben, yeah. Wow. Takk. Går det bra, det sånn, eller? Jeg lurer på om jeg faktisk har reddet en designer litt i grann her, da. Reddet hva? Ja, han driver bygger. Åja, design. Men det rapper designer, jeg bare, har du reddet han? Han er lost, sorry. Han er lost. Det blir ikke hvem det er, ja. Pen. Nå er min Charmeleon i level. Kjente du hvem jeg mente nå, Sandra? Nei. Jeg bra til den lønne. Det er han. Er det han?
Det er han. Oi. Jeg vet ikke hvem han er. Har du ikke hørt Panda-sangen? Hæ? Panda, panda, panda. I got brought in Atlanta. Jeg kommer ikke på det, ass. Det er ikke noen skur sang engang. Det har vært en av de mest kjente sangene i år. Eller i fjor, da. I år, det går så fine dager. Sondre! Ja. Brrrra! Å, ja, det da. Du vet hva sangen er, herregud. Oh my god. Okay. Faen, er det du driver med, Ruben? Du fortjener en straff. Nei, men for herregud. Å, Gud. Den sangen her. Ruben, nå Den vet du ikke, sant? Til... Ja, ja, jeg har hørt den der. Jeg skjønte du med en gang jeg sa brrrr. Med en gang det kom litt dabbing-bildet, da var det greit. Kan ikke bare gå til den viktige delen med en gang der? Jeg slo ikke meg at det var... Jeg husker mer at folk sier brrrr enn panna, panna, panna. Som det var liksom... Du trodde det var det store med sangen? Nei, ja, jeg vet da faen, jeg gir det. Du er for gammel. Hva er det? Jeg vil nå si at det var ganske ikonisk det år da, men... ja. Du skjønte hva jeg kom til å skjønne i hvert fall. Det er fordi at du... Du er min dab bro. Gratulerer. Det er en æres når du er 17, du er min virgin bro, er det jeg hørte der. Altså. Sammen har vi ikke kysset en jente, hører jeg. Sammen har vi kysset en jente. Hun må si ingenting sånn. Det vet ikke du noe om. Jeg bare antar det, når det er dab bros. Og dab bro. Var i 2016. Nå er vi i 2017. Skal vi lage en ny ting? Hva sa du, Ruben? Ja, jeg bare ventet til du var ferdig. Skal vi lage en ny ting nå? Nei. Ikke sånn, men... Dere får lov til å skrive cringe i kommentarfeltet. Jeg slo mikrofonen. Jeg slo mikrofonen, jeg trodde du slo det ikke. Ruben, prøver du å si noe? Man blir oversett! Det er ikke viktig, så da... Ruben, det er viktig! Jeg utfordrer deg til en Eevee-kamp, for jeg er ivrig til å utfordre deg. Nå må dere gå bort på arena. Eevee mot Eevee, en Pokémon, okay. On the battle, en ja. Ultraball i prisen. Ok, er det lov til å spørre hva levelen er? Ja, 24. Ok, ja, da er det greit. Du er sånn 27 eller noe? Nei, jeg er level 25. Ok, ja, da er det greit. Nei, det er ganske fair da, egentlig. Ja, da er... Du har bare en Pokémon i inventoryen din? Jep. Ok. Da er det slåsskap, gutta! Kom og se! Jeg kommer. Faktisk. Hvem er det som... Hva er utfordret benken her, og hva er liksom... Det er at du er challenged. Du står der sånn, du er liksom utfordret. Jeg er hvit. Psykisk. Ok. Savage Rick, the most him. Ruben Leafy var henne, let's go. Ok. Ja, men da bare putting it out there. Accept. Fan, jeg blir jeg hoppip, jeg skal ikke slåss. Hæ? Preben, han er best! Eevee! Ingen jeg har litt pest! Oi! Åh, oh, what the fuck er det du brukte? Jeg bare biter deg ihjel, mann! Du bite! Hvorfor er du så sterk? Var det bra, eller? Jeg har ikke bit deg ihjel, mann. Ja. Har ikke han sånn her... Ah, det var jo dritlett da! Men har ikke han sånn her... Var det alt? Tanger, det. Hæ? Det tror jeg. Jo, men... Eid, bror! Du har bare én level over meg. Du wrecka meg forresten her. Bra, din Eevee-rymmen er jo brukelig. Ja, han har alt for Eevee. Bare kaster ut der. Nå må jeg se på friendship goals her, skal vi se. 174! Yeah, boy! Eller, ja, jeg har med en Pokémon, da. Happiness goals, mente jeg. Happiness Stats. Goals! Nei, lyp meg. Jeg skal gå for å få meg en Venusaur, ja. Jeg vet ikke, da. Åh, det hadde vært... fett, da. Ja, akkurat nå så fokuserer jeg egentlig bare på... Jeg vet at jeg skal ha Growlite. Det vet jeg, og kanskje Kangaskhan. Jeg skal. Jeg har ikke bestemt meg. Nei, jeg greier ikke å bestemme meg hvilken Pokémon skal. Eneste jeg vet er at jeg skal gjøre ferdig min kjære Smergle. Moose. Han her har ikke det jeg trenger. Oi. Ja, han må kanskje levele opp litt. Er det kanskje det jeg skal gjøre? Paras. Jeg må sjekke, ja. Skal vi se. Paras, Pixelmon. Det, altså, han her malemesteren din kommer til å bli syk. Ja, altså, jeg kommer ikke til å slåss med han, da. Nei. Men han kommer til å være perfekt. Det, ideen er at han skal være perfekt til å fange Pokémon. Mm. Så han har nå... Han skal nå lære Spore, ikke sant? For da har han False Swipe, som ikke kan drepe en. Og så har han min look, fordi som får en fangen Abra, som bailer veldig lett da, ikke sant? Mm-hmm. For eksempel. Og så vil han få...
vent da. Og så vil han få, det siste er sånn at hvordan funker det igjen? Jeg husker ikke. Det var noen moves at du kan, jeg kan bruke false swipe på Gastis. Jeg skal få en move som heter Soak. Det gjør i hvert fall, det jeg tror jeg gjør den andre Pokémon-typen om til en vanntype. Åja. Ja, for du soaker ned med vann. Ja, og da kan jeg bruke false swipe. For hvis det er en ghost-type, så kan jeg ikke angripe med false swipe, for det er physical. Ja, sant. Du kan ikke slå i luft, ikke sant? Så du gjør faktisk på en måte en Pokémon om til en kvinne. Du får ut splusje. Bare tar vag avstand fra det. Hvis Kari Jakkesson ser denne videoen her, så er vi fucked. Nå er jeg nærme. Eller hun sorry har. For jeg ikke la ved i ovnen, ok? Sorry! Jeg skal gjøre det neste gang, hvert fem, nei, åttende minutt, ok? Jeg har faktisk ikke sett på Farmen kjendis engang, men jeg bare vet hvor ille det har vært, for jeg må høre det hele tiden om dagen. Det er veldig gøy å se på, ok? Jeg må se det, altså. Altså, en episode jeg har solgt, det er addicted, liksom. Men så dere denne intro-episoden først, eller nei, er det bare til å hoppe over? Jeg bare hoppet rett inn i det da. Jeg trykker skip. Ok. Så du på sånn sumo nå, eller? Nei, jeg bare tuller. Ja, for det er på sumo, så er det i hvert fall tre episoder. Nei, jeg tror jeg må sette meg og se på deg, ass. Ja, det er bare å hoppe rett inn. Oh. Det er liksom sånn du får med deg de fresheste memes, jeg. Ja, jeg skjønner at... Han fra Fjorden Cowboys er mann, det visste jo alle fra før, hallo. Ja, Lotepus. Lotepus. Og så at selveste Petter Pigo har gått under hans vinge. Ja, er det skjønt? Han søker lærdom i manndomhet. Ja, og så at Kari Jakkesson er en også mann. Spesiell. Ja, mann. Så er han veldig nær av en gammel mann i hvert fall. Pass det noe, Sondre, eller så... Ja, eller så blir det bra med her. Unnskyld, Kari. Jeg tror ikke hun ser på deg, ass. Ikke hun er en Peps & Dennis-fan. Tingen er jo det at hun trenger ikke se på det. Det er noen som kommer til å... Altså, jungeltrommene kommer til å jume, for å si det sånn. Det er veldig offensivt å si jungeltrommer for de som bor i jungeltrommen. Hvis de er veldig stolte av trommene sine, da. Altså, jeg... Det er jo ikke ment negativt, det er jo positivt. For det er jungeltrommer for å liksom sende et budskap. Ja, det er jo bare ting man sier, da. Jeg bare later meg Kari Jakkesson. Ja, ja, jeg skjønte egentlig det. Altså, jeg håpte at du skulle si et eller annet om hun, men så bare pakket du det rett inn. Nei, du, jeg tar ikke flamemates, da. Nei, ok, gutt. En siden jeg tar er litt drikke. Det går ikke an å baite, Dennis, ass. Mhm. Jo, det gjør jeg. Jeg har blitt baitet mange ganger i mitt liv, for å si det sånn. Fuck alle bitches som møter henne. Det heter noen jenter gjør sånn. Jailbait? Nei, det jo. Men det var ikke det poenget jeg skulle komme frem til. Det er når jenter liksom later som om de er tilgjengelige, men så er de det. Luremus. Åh! Luremus er det. En rare Pikachu. I'm a fuck this bitch up. Kom her, Pika. Pika, Pika! Pika! Paris! Kom igjen. Jeg har en... Holy shit, Pidgeotto lever 45 er god. Du er god. Ok, vi går... Groundlight først. Her kommer ikke til å gå bra. Nei, det er det Groundlight. Ripp. Smurgle! Full swipe. Det er du, ja. Smurgle fikk inn en full swipe. My boy. Så det er han. Kangaskhan, let's go. Fikk 99 XP for å ta en som er mye høyere level enn meg. Det er ok. I masse mening. Jeg fikk en Sheila Berry, en Iron og Max Potion for å drepe en Pikachu-boss. Det var ikke så gøy. Det var faktisk verre enn jeg forventet. Jeg gjør nok en endelig fjerne splash på Gyaradosen min, med Leer. Det er en forbedring da, i hvert fall. Jeg fikk en friendball. Mm. Synd at du ikke har noen venner nå, da. Nei, men nå kan jeg fange dem! Ruben, han har mange venner. Fange venner, sier det. Det er friendball. Friend! Skal ut og fange venner, for jeg har fått det, Carl. Bam, bam, bam. Du må lage egen kiste bare for items. Ja, det er det jeg som gjør etter hvert her. Jeg må egentlig... Men det er så mye å gjøre det. Pokémon er for gøy, ass! Min store drøm er at de lager et ordentlig... Altså, Pixmon gjør at Pokémon er gøy fordi det er liksom... Du kan gjøre i... Du går i din egen verden på en måte, ikke sant? Mm. Hadde det vært et sånn MMO... Se for deg World of Warcraft bare på Pokémon. World of Pokémon? Ja, jeg hadde mistet... World of Pokémon, ja. Jeg hadde mistet min... vilje til å gjøre noe sosialt resten av livet mitt, da bare spille Pokémon, da. All day, all night. Det er så mye gøy. Hey, Parasite 2! Og han fikk Spore! Da fjerner vi... Leech Life. Sånn!
Da er den komplett. Nei, ja, da har Parasen blitt den den skal bli, og så må jeg trene opp Smurgle 10 levels til. Det er mye å gjøre, skjønner du? Shit. Det er hardt å være mann. Hva level blir Smurgle din til slutt? Smurgle er nå level 31, så jeg må få den til 41. 51, så er den ferdig med alle movesa sine, da. Men jeg vet ikke om jeg skal stresse med å få Soak med en gang, for å si sånn, da. Men han må være så høy level for at den skal bli den perfekte ta over andre Pokémon-maskinen. Ja, fordi at han får et sånn ny sånn move hver tiende level. Ah. Jeg legger Parasyn her igjen. Og hvert nye move er da å ta over et move. Ja, den kopierer siste move, så derfor jeg må få premien til å ha min Paras. Fordi hvis premien da tar et tackle, og jeg tar en move, så har jeg tackle for life, ikke sant? Det er veldig, hvis jeg driter meg nå, så blir jeg veldig lei meg, for å si det mildt. Kan du ikke replace det hvis du driter deg ut? Det er kanskje mulig. Det eller har du liksom, er det one chance? Jeg tror det er one chance, det er litt usikker. One opportunity, siste moment. Jeg tror da. Jeg kan glemme, nei, altså at man kan fjerne til en som jeg tror, eller kanskje jeg må lære på 10 lørdes til da. Kanskje. Det har jeg aldri prøvd før. Men jeg tror det skal gå fint, ass. Men det er ikke noe hvis du tar sjanse da. Nei. Han skal få, Smurgle skal få Spore, og så mangler jeg bare 10 level til, og så er det gud. Men det er ikke så must med, jeg skal ikke ha noe spørsmål med det første. Du kommer til å ende opp når du er ferdig med å lage din Pokémon for å fange Pokémon, at du har alt du trenger, alle Pokémons. Ja. Så du bare, ja, ok, jeg gjorde alt det for ingenting, ja, ok. Og så plutselig kommer jeg over en Shiny. Ja, og så må du polere den. Og så har jeg en Smurgle liggende der. Åh, Legendary, tenk deg da. Ja. Og så har jeg en Smurgle liggende der, klar til å gjøre det han skal gjøre, og det er å fuck up shit. Smurgle bare kommer og fallswiper inn og bare koser seg. Ja, greit. Faktisk greit. Yeah, du skjønner, det er en grunn for at jeg trener nå. Når vi gjorde en der Kestream Pokémon-serien vår, da fant jeg jo en Shiny. Ja, ja, sant. Fanget ikke du han nok? Jeg tror det. Og hvis jeg finner en Shiny nå, hvis jeg ser en Shiny Abra da! Så... Da har jeg, da får jeg en. Oi, der har jeg mistet meg. Abra! Abra. You know, hvis jeg finner en Shiny Abra, guess who's gonna get that, you know? Alt jeg hører nå er bare, Abra! Du er nørd, ass. Hey, hva er dette for noe? Fortress, er det noe digg? Det er Pokémon da. Hva er det for noe? Fortress? Det er en veldig sånn der defensive Pokémon, tror jeg. Ja, og er det tre, men er det tre kulene? Nei, oi, den er sjeldent. Det er en runding. Ja, problemet er jo at kameraet ikke har lyst til å vise han. Bare nei! Han er hemmelig, skal du? Hvor er den? Han er der! Du burde fange en. Eller var det sånn en trestamme, eller så med tre sånne en... Nei, en liten tease! Der var han vekk, ja. Tingen er at han er en runding, der ja. Ja, sånn er han da, JF. JF. Bare drep den. Wow. That's not nice, sir. Ja, det ser ut som det er en gress-Pokémon i hvert fall. Eller noe som ikke tåler flamme. Nær til da. Skal ikke slåss mot deg, Marco, person. Nei, Eevee! Åh, hvis det er mye sånn happiness-greier nå, da... Ja, døde skade Eevee min, da. Ja, rip Eevee min. Lul. Har vi to gold nuggets av å dreve en person? Nice. Eller feint, da. Er det den der... håper å si den der stygge medaljongen i trynet på han? Som ja, bare få vokse av versjon. Den store katta er ikke en lille katta. Ja. Ja, men det er liksom, det er golden nugget du får da, ikke sant? Det er den der medaljongen. Ja, ja, det var det. Det røsker river da, sakkert katta. Jævla brutal du er, liksom. Jeg er det, alt for å få min Smurgle til å bli en fangemaskin. Ja, jeg skjønner. Gi faen i alt annet. Ja, han skal bli det. Og i mellomtiden tjener jeg også min Kangaskhan. Kangaskhan? Ja, den Kangaskhan, ja. Ja, stemmer. Bitch. Ja, han skal jeg faktisk bruke. Han er level 46, så han er snart klar til... jeg tror det blir min første battle-Pokémon, da. Jeg har en Fainted Teddy Ursa. Er han level 50? Nei. Fainted. Fainted. Ja. Teddy Ursa. Teddy Ursa. Fordi ja, vi stopper jo på level 50 med å trene Pokémon. Så at vi kan begynne å battle etter hvert. Mm. Jo. Og ha det gøy! Nei! Ha det gøy nå, ikke? Ja, det er jo, men altså... Det er veldig gøy, men det, det har tatt alt for lang tid hvis alle som begynte å trene opp til level 100. Nå har vi aldri begynt å battle, da. Det er sant. Nå har alle bare gjort noe annet enn å fange Pokémon. Men det er en del av mora med Pokémon, og fange de, da. Men altså...
Get wrecked, Pikachu. Oi, jeg fikk en light ball. Oi, hva er det for noe? Fikk en dirt? Nei. Light ball, som i en, en lett pokeball. Ja, noe sånt. Du får mye stash da, å fange, nei, å batte mye pokemons da. Det er veldig gøy. Ja. Så du burde egentlig gå ut med tom inventory når du skal trene? Jeg gjorde faktisk det. Jeg har Seeds, Redstone, Glossom Durst, Iron. Jeg tok en boss da. Max Potion har jeg. Chillium Berry, Nuggets, Light Ball, Ender Pearl. Det vi alle burde begynne å gå rundt med er faktisk Revive. Fordi at nå er det sikkert fjerde gangen jeg er på vei hjem. Ja, jeg bare trener rett utenfor byen her. Ja, Er det fordi du ikke kan fly nå, eller? Nei, jeg ble Noctowl død jo igjen. Hvor dreper du Noctowlen din? Fordi at han er den høyeste level, og da skal jeg liksom, ja, jeg skal bruke han for å knocke alle ut, sant? Men så blir han knocket ut selv. Jeg har fått en ny høy level, ja. Ja, det må jeg også. Jeg bruker aldri, ja, Heracross da, som min høyeste fighter Pokemon greie da. Men nå bruker jeg høyeste for Kangaskhan. Han tåler jo sikkert en del også. Ja, så er han level 46 da, han tar det meste. Jeg skal finne en ny. Slash ikke bruke Noctowl i det hele tatt. Hva skal jeg fly hjemme da? Hva skal du bruke da? Jeg har en... Nei, jeg finner ut det da. Kanskje jeg skal ta med meg en ekstra flygepokémon. Får jo ikke levelet opp fem pokémon på en gang uansett. Nei, det gjør du ikke. Men du har jo en ekstra flygepokémon. Ja, den er... Skyrocket, holdt jeg på å si. Det beste tipset jeg kan ha når du kommer til å fokusere på en Pokemon i gangen. Og fullføre ja. Han på en måte da. Sånn er det huset ditt begynner å se veldig bra ut på i dag. Takk! Bare kaster ut her. Tusen takk! Nå jeg føler jeg har jobbet effektivt og hardt her da. Mm, så det setter jeg veldig pris på å høre det. Litt sånn verifisering på mitt harde arbeid. Og med det komplimentet så komplimenterer jeg deg, Ser, for at du så på hele videoen. Takk for at du så på. Og så snakkes vi neste søndag hvis du bare ser på Pixelmamma-serien her. Gå gjerne og se på de andre seriene vi har på rakkestreker også. Yeah! Yeah! Yes! Yeah.